Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til 8. desember i kalenderen. Så hva skjer? Vi står foran det vi bygde på forrige gang. Men jeg har en liten idé av hva vi skal gjøre i dag. Jeg har blitt veldig inspirert, folkens, da, for jeg har tenkt litt på en sånn julekalenderserie som gikk på NRK1 for mange herrens år siden. Sikkert ikke alle her som vet hvem det er, men det er en serie som har noe med masse blått i seg. Hva kunne jeg tenkt meg å bygge det? På denne her da, for jeg snakker jo om en fabrikk, og det kan jo hende at det blir en fabrikk også. Men nå skal vi lage noe som heter julemagi. Fabrikken for byen. Vi skal i hvert fall starte på den i dag, og så ser vi hvordan det går. Og det jeg da trenger bak meg her, det er et gedigent fjell. Jeg får ikke til å bygge det sånn som jeg vil bygge det, derfor har jeg prøvd det i en testverden. Men vi får til å bygge det sånn at jeg klarer å lage min vri på det. Så tror jeg at det kan bli kjempestille. Så det første vi skal starte med i dag, det er at jeg må bygge et kjempefjell. Og så tar vi det derfra. Og så kan det hende at episoderne i dag og i morgen blir kanskje litt grann kort. Men det går bra. Det går helt fint. Men da sier vi snurr film. Folkens, dere ser bak meg, så har jeg bygd opp et fjell. Det er et stort fjell. Ikke veldig stort, men det er større enn noen andre vi har stående her. Og så pakket jeg det inn med trær på siden, så vi fikk tatt det igjen der. Og ta fjellet her, ble jeg inspirert til å bygge av. Rett og slett på grunn av en norsk julekalender. Jeg synes jeg fikk det formet litt grann. Og for dem som lurer på hvilken kalender du snakker om, så er det jul i Blåfjell. Det her er snakk om. Så nå må vi egentlig komme oss inn i fjellet på en eller annen fornuftig måte. 0. Da har vi 1 på 0, og så kan vi sette den på 3. Rett og slett bruker brush dette her. Da tenker jeg vi kan gå inn her. Bopp, bopp, bopp. Og så ta. Vi kan smute ut området litt etter hvert. Bare pass på at vi ikke går for langt. Og det, vi skal bare bygge et stort rom inni her. For jeg har en idé. Som kanskje kan funke. Jeg håper det kan funke. Og så beklager jeg folkens hvis det er noe dårlig FPS på noen videoen der og dårlig dit og datt. For jeg sliter med FPS nå for tida på Minecraft. Jeg vet ikke hva som gjør det. Så jeg skal se om jeg klarer å fikse det til morgendagens episode uansett. Det skal jeg jo, men det er plagsomt noe sånt skal skje. At ting ikke funker som det skal. Men mens vi nå har jobbet litt, så tror jeg vi faktisk har laget et stort nok rommet. Det skal ikke være store rommet. Jeg skal lage min versjon av Blåfjellgreier. Litt, kanskje litt modernisert, kan du si. Jeg får ikke til å bygge den type greier de hadde, men jeg skal gjøre det på en helt annen måte. Jeg tror vi er langt nok nede i forhold til inngangen, så hvis vi da stiller oss her, og så stiller vi fill. Glowstone er 100. Sånn. Da ser vi hvor vi mangler litt. Da har vi et gulv her, og så skal vi se om jeg får til det her nå. Da må vi hit, og så må jeg finne det glasset jeg vil ha. Jeg skal ha blå, light blue, og så skal vi ha cyan. Og rekkefølgen blir da cyan, light blue og blue. Hvis jeg gjør ting rett. Da fill cyan stained glass 100. Der. Da har vi gulvet her som jeg tenkte faktisk jeg fikk det til også. Se her, vi har den tåke-effekta. Nede gjennom her, og det var det jeg ville ha. Men nå er det mørkt og trist inni her, og det kan vi ikke ha noe til. Og hvordan skal vi gjøre det fint og sånn inni her? Det er et godt spørsmål. Jeg trenger lantern, og så trenger vi det som heter chain. Med der. Så tenkte jeg egentlig bare skulle ta jeg random ned, så så ta. Ikke sånn, men sånn. Og satt på der.
Vi tar det der. Da var det lyst inn her, og da må vi reparere, oi, så veggen litt grann. Og det kan jo ta kort tid og lang tid av det, men det skal se ut som noen har bare hogget det rett ut av fjellet uten å tenke litt. Det er det blånissene gjør. De bor i fjellet og passer på fjellet. Så det er det de skal få lov å gjøre her også. Men at det er sånne firkanter her, det gjør ingenting, derfor det kan være sånn hyllegreier til dem. Sånn, da har vi reparert veggen litt, folkens. Og så har jeg bygd opp en sti her, så jeg faktisk går til å gå ut av fjellet. Jeg har bare ikke koblet den opp til noe her ennå. Jeg prøver ikke å koble den direkte til midtpunktet her. Det vil jeg ikke. Og så kanskje vi får opp noen trær rundt her etter hvert, og sånne ting. Vi må pynte opp utsida, sånn at det skal skjules litt, det skal jeg. Men inni her nå så er det, ser det jo sånn ut. Hvis jeg henter den, så skriver vi BR Sphere Stone Cobble Stone og Andesite. Så gjør vi det på en radius av 5. Og så skal vi skrive Mask Stone. Stone. Sånn. Da rører jeg bare stein. Det vil si at jeg kan texturize innsida litt grann. Så den ikke ser så plain ut. Og for den som ikke liker texturize byggene sine, så tar jeg en veldig lett måte å gjøre det på. Jeg liker jo texturize, og man må gjøre det og sånn manuelt, gjør jo meg ingenting. Det er liksom litt mer liv inn her. Uff, der. Der kan vi ha litt, og der kan vi sette den. Og der. Sånn. Det har vært litt mer liv inn her, og det jeg ville ha. Og så må vi se på det som jeg ikke helt kjenner hvordan jeg skal gjøre. Vi tar en hvit polished diorite og setter den der. Og så må vi hit. For jeg trenger det som heter stjerne. Og problemet mitt er det at vi har stjerne. Kommer ikke legge den der. Han står opprest. Den da. Den nå står opprest. Vi kan prøve med den. Vi tar den blå en. Ja, for dem som kan blåfjell, de vet hva til det skal etterligne. Det var litt vanskelig å få til det der i Minecraft. Jeg skal ikke ha painting. Neida. Jeg skal ha item frame. Så vi satt opp noen her borti, sånn, og her skal vi ha da holder det jo med egentlig da. Sånn, jeg skal ikke detaljere innsida her så veldig mye, det skal jeg ikke, derfor det har jeg ikke tida til, og det har jeg ikke testet ut hvordan jeg skal gjøre, men det kan jo hende at vi kommer tilbake til innsida etter hvert. Men nå har vi innsida, og det vil si at her kommer energien fra, og her har du blåsafta. Som de bruker for å lage en blåtime. Og det er ikke noe blåtime akkurat nå, ser jeg, så da går det jo fint. Og så må vi tenke litt på en sti her etter hvert, og så må vi fylle opp litt trær her. Og så må vi gjøre noe her, jeg vet bare ikke hvordan det skal være. Men vi har fått inn magigreier der. Og planen med det her er det at jeg skal hule ut litt i bakken her. Og lage sånne striper som går rundt omkring i byen. Og skal prøve å lage den samme type gulv ut her. Vi får se, jeg må teste ut i en testverden først før jeg helt tatt gjør det, og tenke på det. Men jeg tror jeg skal gi meg med dagens episode her. Jeg sliter litt med framesen, ser jeg, så jeg må finne ut hva det problemet er for nå. Men gjerne lik videoen hvis du likte, så gjerne abonner på kanalen, så jeg tar utrolig stor pris på, så snakkes vi en helt annen dag, en helt annen episode. Vi snakkes i morgen forresten. Ha det bra!